Nå har jeg handlet, og jeg har kjøpt meg en turbukse. En turbukse. Litt stor, men min størrelse. Og så har jeg kjøpt meg fjellsko, som er utrolig gode. Og så er den brune som jeg ønsket. Så dette er fjellskoet, og det lukter sko. Det er deilig. Så nå kan jeg gå på tur. Ha det!